Hva er det du holder på med? Nei, men det bruker å være sånn stilig lyd i det her. Sånn? Nei, nei. Nei. Sånn det, ja, det klirrer. Vanligvis i det. Ja. Kan dere hjelpe oss med det? Forstå at vi gjør sånn. Så får vi en vinterlyd. Ja, bra stilig. Jeg setter den der opp. Og der. Og der. Takk skal dere ha.